God kveld til sammen. Mellamor, forskvinna i Alzheimer-fällan, hon är forsfall, så är näst forskvinna Ann-Marie Jensen heter jag. Och är för veckna Alzheimer-fällan jag bjöd till att vara hjärtaliga välkomna i kväll. Och det är alldeles stort att se att det kom såna folk. Alzheimer-fällan har haft ett inskjö om att få en kanning gjorda av tuttlaka av demens og eldrabøylon i Färjön. Hesa kanninge Maria Skolon Petersen og gjørst, og hun finner gøy hjelp fra Sofos Johansen og Anne Rupeksen. Og Maria fer i kvöld å greie okkom fra kanningene. Hjertelig velkommen, Maria. Og etter opplegget, etla Mian Maria greier fra, så er det velkommen at sette spurningar. Så gjerne har vi en steg, og jeg vet ikke hvordan langt skulle det være. Tror du noe akkurat det? Ja, også rett. Og her kunne du kjøpe kaffe og te og annet her i vre. Og køker og frukt til å kjøpes. Etter stedet for Paul Veie at det var et opplegg. Paul har en tjonafelle som rakt av sjuken i Alzheimer. Og han får si noen år om til at være øverende. Tusen takk for at du kunne komme, Paul. Dagen i morgen, 21. september, Allheims Alzheimer-dager, og kring Atlantheimen verer varspaljøs av sjukene Alzheimer og demenssjuker. Eisen her i Färjön vil ha vidt varspaljøs av sjukene. Tølene viser at vi blir allsamt flere eldre, og eisende flere som blir rakt av sjukene demens. Det av allstående tøytninger at vi bråter tøknene, at vi tårer at tåsa om demens, og at vi får ta fram at demens en sjuka, og det kan række okken ødel, oansett alder. Alzheimer-fela eisende fela for de avhørende, og vil legge større denta at de får alle til hjelp og stål som bruker fire, og at de avhørende vil ha hørt. Vi i felene vi tar være fer. Vi tar videre kommuner kring landet, Tørsna kommune, i Sore, Ronavøk og Klaksvøk. Og i Naston så fører vi til Våanar, Sandøytna, Nånd og Veks. Vi har som vil Alzheimer-fällan sette fokus på at det demensvinnerlige samfunnet og hva rører seg rundt om i kommunen. Hva for tilpå og hva for stål vil være time sjuko og time avhørende. Vi da veriserer vel møtingen atlastene og kommunene gjør et størst og godt arbeid. Og de har en nekkmål, og det bare gledest om. De unge under 20 som rakt av sjukene, hese får nå imens tilpå fra allmannaversjonen, og dette ser ut til å fungere vel, men enn til en verre mangler. Et nå køyring til og fra heime, omlatting og stål. Dette vil Alzheimer-fällan sette mer fokus på, og selv om det skal ikke være om at dette eier ikke gjøres opp i penger. Og dette eier at lete seg gjøre. En nækka at takast vi, og vi føler i Alzheimer-fällan at det bruk for jokken enn. Og i morgen, Alzheimer-dagen, da skiver fällan for godstjeneste omkring landet, og her ødel hjertelig velkommen. Det begynner klokken 2, og det Høyviga kyrkja, Kristianskyrkjan, Bønhuset i Øravøk, Høsviga kyrkja og Sands kyrkja. Alzheimer-fällan har finnet nekra danska sjånleikere her. De får framføre sangleiken minnestu. Hesing sangleiker for de som rakt av sjukene demens, og tar avhørende. Første framførselen var Aloager 1. oktober kl. 11, og av Bånesheim 1. oktober kl. 3.
2. oktober var det i Vavenon av Søgne klokkan 11. Etter avheitan fra Felanon hever Torut Nolsum år, snitjer vi et holsprøye vi låker til Felanon. Sera vekkort, vi har det her. Og vi ser at Torut stora tøkk 4. Holsprøy kan kjøpes her i kvöld, og det blir eisen selt og apoteken rundt landet. Annars så kunne vi vise av hjemme som ikke alls med følge, men mer opplysning. Det kostar 230 kroner. Og vi drar eisen så heppen er bagarui i havn, Milnan. Hon stolar Felanon ved at selja en lekkra laukako i morgen. Ja, hon kan kjøpast i morgen rundt omkring i havnen. Og vi ser stora tøkk til Milna for stolen. Peningren for holsprøy og kakene, han fer til arbeid til Alzheimer-Felanon. Og tider eisen hjertelig velkommen at tekna til konsolim. En affär, hjertelig velkommen øtlig. Håper vi får en gåa og hunaliga løt og sammen. Nu får jeg gjøre paddelen i til Marie, og det er alltid ordentlig spennende å høre hva hun vil si. Takk for det. God kvöld. Jeg heter, som man sier, jeg heter Maria Skålen Petersen. Jeg arbeider som granskare, og jeg har gransket i Ibensskålen Eunundlunds Parkinson og eisen demens. Og for det samstar vi Alzheimer's-fellet om at gjøre hese kanningen av tuttlagene demens, eldrebølgen i Førjun. Og til henne er fra greia det kom fra. Hun er så, vi har gjort som en foldere, som er stedet få her på ent. Tid er velkomna å stoppa hvis de har spurningar, og annars kan de komme spurningar nå eisene. Så hette er så rapporten vi får at et kanningen som jeg får greia fra. Vi får så gang vi her. Framrakningar i mot grannlandene viser til at det er cirka 830 personer ved demens i Førjun. Vi har ikke nevhagtøl, så det er vi må ikke et hvordan det ser ut ærestand, og så gjør dere mediker ut fra tog. Danska Sundhetsstyrelsen sier at 2,5% av folk i 25 år får demens. Og dette svarer så til om det er 230 folk i Førjun. Men hvis vi så hittar et tøl fra demensklinikkene av landskrusen, så hvis vi hittar fra 2012 til 2016, så har vi om det er 540 folk finnes stedfest demens og historierskenen. Og i 2016, hvis vi tiller opp hvordan folk tar hava demens og er i samband med demensklinikkene til ut fra tog vi får gjort haktøl, da er det cirka 320 folk ved demens. Men til jo lengt fra så 320 folk nå opp til 830 som framrokninger mot grannalanden sier. Så hvordan er støvet med de eldre? Det vil vi finne ikke etter. Hvis vi lukker ikke etter hvordan det ser ut i eldrebøylen, det er 22 eldrebøyler i Førjun. Her er det litt over eldrebøylene, og så taler bioplassen. Og det svarer til at her er 630 plass i alt, når mer enn kjenner til. Og av teimen er så 180 plass sett av til folk ved demense, enten som demensdelt, eller noen av oss plass innen en vanlig delt, eller som heim. Det er så eisene her, talvene her, hvor vi ser ivlet i teg. Hvis vi så heter en total løsning av teimen som bygva, teimen 530, eller 591%, så nå mer er tallet var 630, men i alt, ut fra okkara tøllom til som vi finner hjem, så var det 501 folk som bor her. Det er så riktig å si når aktivt til folk, som kommer til omlatting, som dødja, og så det utflytting, så man kan ikke vite at det helt nøyaktigt, men det tøllens vi har arbeidet ut fra til at 591 folk bor i eldrebølgen ut 2016, og jeg har timet over 124 av demensdelten. Og dette svarer til cirka 21%. Største parten er kvinner, 33%, og 23% menn. Og mye har aldri vært 2 år, helt fra 2,5 til 105 år. Men kvinner var i mye 24 år gamle, og mennene 3 år gamle.
Hvis vi så hittar efter hur stor pars att han för någon som bygg var alltså nej hur stor pars av för bygg var äldre på i mån till tej så bygg var hemma. Så jag vi här på att mitteltes med 35 till så är helt på till kanske 1%. Så hackar det upp efter procent att upp efter y-axeln och så aldersbultet x-axeln. Och vi såg att hvis vi tittar efter det som är mellan fors och förfors, då är det bara det 20% som bygg kvar äldre bylon. Och så ökas det. Det är inte förrän vi kommer halv 5, i 5, så är vi närskast 4%. Så det är inte, jag var så överraskad att tullene var så låg. Jag vet inte hur tid det här, men detta ger oss en mynd av hur fördelningen är. Så det som gör det ångsväck vi får igång, det är att jag har hört flera för i samband med arbete, men med en par av time och spik var äldre vill ha demens. Och ofta har det släkt finns det stärfest. Och vi nu visst tog. Det tar vi det inte så kan. Så enda målet, det var att göra en granskning av grund av mätning av tuttläggande av demensa och äldre bøylen i förrjun. Vi kan anse under til alle bofolken som gjør samtidig til dess. Og hvor vil jeg så vite det her? Ikke slukke mye, det halder vi ikke der. For kommunene, da kan det være godt å ha god haktøl som kunne stå om til politiske skipene, lestlene, så man vet hvordan man skal ræfeste. For eldre bøylen er det eiste ræfesting av tørve, hvordan man bygger det opp, omsorgen. Og felles å ha mål for det som bygger, for men det er vel at man får det beste og mest målrettet og omsorgen røkt. Så begge de som er minnesverk, men eiste hinne få som best gagnet av det. Og så er Alzheimer's-fellet og granskeren. Her er det først kaktuller og tutninger mye til heva, og eiste er litt over hvordan støvene er i førgen. Så fyrre kan det begynne å haltes Johansen ved forskvinner å ta, og vi begynner å snakke sammen om dette her, for så snakker vi så Johansen, nei, Steffen, det er hvordan vi skulle gjøre. Så er vi der høyre for gang, så fikk vi dere funnet vi kommunefellet, og alle ødelslærerne, for jeg tror ikke at det hilde at dette var godt hoskutt for gang, tror jeg vi ville gjerne heve, kan ikke skulle være stål eller godkjent og skipene. Og her fikk vi så stål. Så får vi så sagt sjukkassagrunning og futching, tror jeg at anker skulle gjøre dette, og det kostet sjående. Så det er vi fikk, og vi sendte en omsøk til sjukkassagrunning, og fikk stål fra sjukkassagrunning til hver gang. Så måtte vi fra på data et litt nødt der, så leser vi kunne innsamle seg dataene. Og vi var også økesleierne kunne tarra leiere, at tarra økene om disse kanninsene, så leser det at vi får ut, visste jo om henne. Og så setter vi da sjukrøkterfrøyngar til arbeidet. Anna Ropeksen, sjukrøkterfrøyngar, demenssamskipere, og det kan rønter innenfor området. Og det har tøtninger mye for åkken at det var en som har rønter, vet du. Hun kunne tyvärr ikke være vidt det. Og så er en for gang, så får det ut av kunne allmänt. Vi sendte 200 skriv fra Alzheimer's-felene. Og så var det jeg og Haltes og jeg og morgen førjer og kunne om det. Og dette var alt året vi behøver kontakta og bofolkene. Så så kanningen det börjar i januari 2016 och tar ända oss i november 2016 och all heimene i förrjun eller all bofolk all heimen i förrjun blev kontaktade. Så det som vi gjør det var vi sendte et innbjørgerbrev til et bofolk. Vi har et forsøk av det tidsen opp. Og det ble sendt ut en av 2 veker og en annen har planer om å fære ut av hjemme. Her fikk det så vite om selve verskattlandene, hva det innebærer og allt det så det data ett lite någon och utfrest det kunde det så ta stöv om det inte vi ett lite och så var så ett samtycke själv som det så skulle skriva under hvis det inte så låta. Så Anna Ropeksen vi sände breven ut och så ringde hon så till hemmen i avtala att det passade att hon kom en bestämt att det skulle helst inte vara det här till för till dans eller här det skulle också Anna så för att sitta och att det här rikar så avtalade vi allt vi hemmen och kunna om det. Så snackar jag så vi åt bofolkene. Kontaktade det en och en, det antingen var det ute eller for det in till där. Och spurte om de ville låta. Så med dem var det förfri att samtidigt alltså ta det umska och ta god vara att det var minnesvägt alltså att det skilt inte att svära. Det går alltså för annars inte kunde prata eller inte var förfri det fysiskt där vi. Men det som går samtidigt så får kan inte någon gång. Och kan inte hon omfatta några vi kallar det instrument eller ampo hon
det var MMSE, the Mini Mental State Examination, og klokkekanning. Jeg kommer vise til hva det snur seg om at han har. Det er bare brukt vidt. Så bruker vi det som heter IQ-kode. Det er et spørneblad som man har heimelda folk, eller at det nærmeste er hverandre, meta om hvordan personen er i det, sammenbordet i tutsjøren. Og så hadde vi så eist et spørneblad her vi kunne meta om høyren, så man vet at her kan eist avvirke hvordan folk er, hvordan minne er. Her er så mynd av MMSE, det som vi har avhverandre, og har vært vidt til kanninger og menneskelighetsene, har sett dette før. Her er forskjellige oppgaver man skal gjøre, også jeg minnes hva man er, altså hva touchpunkt, hva for arvid er, hver man er, det kan vi minnast, också jag räknar tretja fra till 100 så tretja fra. Och så ska man veta hur sätta heiten av några ting och så ska man skriva sättning och så teckna sig teckningsstat efter. Och man får så 30 steg till fullstigatal och visst så har 24 eller lackra har vi också kanning brukt ja men så bändet då att här är minnes att demens eller att minne är vikna. Eller ansökning är vikta. Klokkekanningen, her får de en runding som heter her, så skulle de sette tøler, vi har begynt med å sette tølene, og så skulle de sette pinnene, så er klokken 20 minutter over 11. Nå har jeg ikke noen døme på et vi hånd, men jeg tok noen døme fra alle notene, og her synes jeg at det første klokken, hun er så rymlig ok, men så kunne det brøytas, og dette rettelig, dette kan hente, er man ordentlig lägger mest till det. Så klockan kan ge en avbending om att också är igångt. Så var spårnarbleie till heimelda folk. Vi vill göra det kognitiva återgång. Det så att vi om hur stöva ner i sammanbord vi touchar sjuan. Så kan det vara näck bättre, synte bättre, oprött, synte värre eller näck värre. Så skulle det sätta kross och kvart helt jag minnas till imest emot familje, vänner. Kan arbeta i föringar där bostad. Minnas till sorts med nulja hänt. Och minnas till inne i samröv för några döm så igen. Och så framvis. Och här var stig så givet eisene. Och ju lackre stig, ju bättre. Och till att säga, vi sätter så marsche ut från den granskningen som vi häftigt och kunnat. Att stig i 3,6 kunde bänta av att ansökning är överskaj. Och så hukte vi så eisene efter hyrnon. Och här är eisene ett spårnarblad som lagt där till dem som du brukar ut kommunlagnader Oxvik och man tjejse, man går lä, man tjejse hjälparsläsan och så framvis. Och här är det ju lackre stig ju bättre och stig över 5 men då att här kan vi tala om tunglänta. Så heter kallningar ampon som vi brukte och granskning visar att hvis man brukar det så här scheman fast det är bättre grundtala än om man bara brukar ett av dem. Men det som vi skulle minnas till är att vi kunde inte sätta en diagnos utrust till. Detta ger avbending om att det kan vara också. Det är inte så lätt att man utrust till utlukan kan sätta en diagnos, ta skammal till utkränan och ha lackna och så vidare. Så hvis vi får til Ørslit, börjar vi hitta ett låttökne. Hvis vi minnas, här var det 550 folk som bor i Elstrabylån. Av Taimon låttog så 232, och det svärar till om det är 93%. Det kan virka nog så lågt. Men hvis vi så hittar till stappen och ner, Ujaksan, här 70% av alla bofolk någon, och så här 70% till så låttog och till 93%. Men så är det så som inte yngsta låttog, att det är nej, jag vill inte. Det här cirka 6-7. Men så är det balkren som inte förfredjeva samtidigt, jag tänker om det inte var vi. De som hadde en diagnose, de kunne helst sluttaka. Så de som bygg for demensstelt, de skulle jo helst sluttaka. Det var jo for at gjøre meting av om folk hadde avvirket ansøkner. Og så var det noen av dem som var omlatting, og omkring det for at vi fikk tølene inntil at kan ikke selv forgångt. Så hvis vi bare hittar etter timen som låttåk, det som ikke låttåk, men så var låttåket helt oppe på 45%. Det är rymligt gott också. Här är så en halva som visrocknar syndra lösning av låttagaren. Hvis vi tittar, här är fler kvinnor än män. Och det passar ju väl vid att Adelsheim byggva, Eldrabullen byggva ju fler kvinnor än män. Och allt som är allt här är hackriga kvinnor än mannen.
tar stjøttene vi, så märker det att moneren att han är större än att han är signifikant, det kallar vi det fagmålet. Det är vi förväntar att det är en väldig moner. Så tycker jag att det är MMSE, stigen, det är lite grann klunta om lite 20, hvis vi minnas 24 var bärste. Så det är också något som medeltal är under 20. I kokot ligger uppe 4, hvis vi minnas bärste till 3,6, så nekvar lite iver här eisne. Och så var GDS till var om höjren. Och här ligger det 3,5, så här ligger det under marschen. Och så reiste så har vi skrivit upp här på Kosenek för här Ildkron är omtunglint utfra det här spårnarbrännen. Och tar är det nek fler män än kvinnor här som man får till han Ildkronan. Så jag vet visst här klockorna att klockan inte gjort för allt som hvis du inte ser väl så fast du kanske inte täckta hvis du är slämmen så fast du helt inte gjort. Det är samma galtande för MMSE till dömes. Hvis du inte ser eller høyre, så er det tro på at gjøre disse kanningene. Og det må man se at det eiste tager vi i betraktning, tar man gjør tølene opp. Og en person som ser et eller annet helt ikke tekta, eller kanskje skrive setningen. Og tog er vi ikke som vi avvarsker til dømens MMSE til ny seksjon, nye sett likhavsforleggje. Og eiste parksvarsjoka til dømens, så tror jeg får ikke tekta det som det skulle. Det har vi ikke, får kanskje ikke få en motrykker ned, ikke lukka går som man vær. Hvis vi så hittar sindre etter det landafrøylige lottøkene, jeg helt at det var sindre avverst, har vi byttet opp i det landafrøylige stamstarvsøkene. Det er så imisk hvordan størst prosent lottøkene i de imiske områdene, men det er ikke så nek hvordan jeg ikke vilja være vi som avgjørtet, men til mer hinne tingene om hvordan jeg ikke førfredger samtidig til den myrka grønna, og den så, altså ljósa grønna, de har en menneskelig diagnose, og så er det at han helt ljósa grønna, her er om det blir demensstelt. Hvis vi så til å snakke havnene, her bor så 90% av demensstelt, eller hjemme, det är så bra det mest ställt. Det är den åttaste linjen där på att du så inte havnen först där. Och 12% har fått stäfäste bäst och 13% får inte förfritt jag samtidigt. Så det är så låttuga var ser ut att också la i havn, men det är ju tog att nek långa här finns det bäst diagnos ett bekvämt stäge. Visst du så här att mot hitcha ett norröjon. Här så jag ett här ungen ljósa gröna stappe. Det har vi inte delter eller særlig enter, eller heim for folk med demens. Og tog vil jeg da være nek flere, og tog er tant stappen her, så de som hevende menneskene hos nek hakra. Og hvis vi så takker sorøytene, her bygger faktisk 25% av en demensdelt, men bare 1% av de som ikke har demensdeltene har finnet en diagnose. Og så er det 90% som ikke førfredger samtidig. Så tog selv om det ser imenst ut hvordan lottøkene er i Vestø, så er det årsfølger til det. Så kvært funnet vi så det av. Hvordan jeg har MMSE stig av 24 eller under? Her var det 122 ut av 232. Det er svært til 40%. Det er 40% av times lottøkker er ansevne avvarsker så mye at de klarer ikke så kanningsda særlig vel. Hvordan jeg har så IQ-kodstyr, det var det som det er avvarende svære av, eller heimelde folk, 3,6 eller meira. Her er det så 126 ut av 232. Det er svært så til 26%. Hvis vi så hittar etter, hvordan jeg har demens, altså til å si under 24 av MMSE og i 3,6, da er det så 112 ut av 232. Det er svært til 30%. Hvis vi så hittar etter, hvis man enten har MMSE, etla IQ-kod. Hva får vi så? Det gjør vi jo flere. Det er ikke alltid ivelapp. Det er ikke så, men det er precis ikke at han samme som skårer lagt av MMSE, som skårer lagt av hinnom. Og det vil si 102 fors, hvis man akkurat teker alt de som skårer lagt av MMSE, og de som skårer høyt av IQ-kod, legger ikke det sammen. Så er det noe som er ivlappa, og så er det noe som ikke ivlappa. Hvis vi plusser alt det sammen, så får vi 102 fors ut av 232. Det gjør så 88%. Det seneste. Hvordan jeg har demens ut fra bavon, MMSE og IQ-kod,
Men ta ikke samsvar med MMC IQ-kod. Ta får vi så inn og hukte klokkene, hvordan klokkan, hvordan gå hova gjørt, og om GDS, det om høyren, hvis GDX, hvis høyren tykte seg være øyla rinker, og klokka var vanlig, og bare et av oss det her visste gav avbendinger om demens, ja, men så blir det tidlig vi utan børsla lukkavel. Så det vil si at, man kan si at det er litt forvirrende, tog er at vi tar imiske instrumenter som hjelper oss, men det er samsvar ikke 100%. Det er så gjør vi til. Her har vi så imiske matene, og vi tar prosent opp etter MMC. Det var kan ikke det at jeg skulle tekne og minnes ting. Her er 70%, i vel 42% til avbending om demens. Hvis vi så bare ikke et IQ-kod, da var det avhørende skulle svære, så er vi nere av bant i trus. Og reglene, det er mest til at begge MMC og IQ-kod skulle vise til avbendinger. Da er vi å holde trus. Etter reglene til tar man de som høtt og begge MMC og IQ-kod, og så legger man det sammen. Og så er det sammensettet som er med det til etterførende. Så det vil si, altså ut fra kan ikke det, så er det mest å være fra 50 til 88%. Vi vet jo ikke hva det ordentlig rette taljer, det kunne vi ikke vite. Men jeg halte vi kunne si at om 70% av dem som lottok og gjør kanding, her var 12 med ansevne eller mulig demens, mest etter standardiseret metod. Og best brådparsen er bofolk var utgrennet for demens. Hvis vi så gjør en metik av alle bofolkene, tar man 591. Hvis man så råkner etter, så viser det seg at 14% hadde finnet stedfest demens. Det er mest at det finnes stedfest av fagfolket. 21% bor av særstykke demensdelton, eller heimon. Og hvis vi råkner akkurat til ut fra det totale, så var det 20% var mett å ha demens i disse kanning. Og så var det de som ikke lottok om. Det kunne jo være at det ikke yngste lottaka, men det kunne også være at det var sjåfør for det. Og i timen før noen ta med Anna Robeksen så om først, og så ikke vi ikke kunne lottaka, at det var tog at det var sterskere avbendinger om at her var minnes at det var dement. Etla snakket vi stærsfølelsen om det. Og av timen som ikke lottaka, ta med at 20% kunne medast at det var demens, eller her greier avbendinger var om demens. Så hvis vi tar svært så til at 42% av timen så bygger vi eldre på ilån, her finnes stedfest, eller her var mulig demens i større eller mindre mån. Og det sværer jo øyelig vel til okkara kanning. Det er altså, her gjør vi en meting ut fra øtlån, og okkara kanning visste jo eist om lei halvfjers. Her viser vi det bare på en annen måte, og det er altså reie prikker der, det er de som ikke tidsast at heva demens. Så alle parser av lagkøkene, her er åpent om at her er okkurst. Sjåvande, vi må hava noen fyrvarene til å gjøre det. Vi bruker noen kanningar anpå, som er standardiserade, og utslutet kunne jo avvarskast av imisko til dømsvitt i snakka med Jan at vanlige høren og sjån. Og IQ-kod vil svære av avvarende heimelta folket, men vi får kjøle mett om det vil svære rett eller ikke. Og at kunne helst ikke gjøre klokkene, så vi kunne ikke møte henne alltid. Men tog det SR4-måneder bruker flere anpost vi har gjort, som kan stole under okkara meting. Så det er talen om ena meting, gjør den avvesende. Vi kommer jo inn og hjemme utifra og gjør en meting, så sånn det det vant for at i sommerføren okkara meting skrev, men at vi har brukt anpost som man vanliga brukar, så vi har gjort det så godt som man kan i føren. Og sånn, det kunne være årsøker til at man ikke klarer en test så vel, at det er demens. Det kan være tunglende eller B-tøltråd eller annet. Men oansett årsøkene, så røkterbyrån og krever til vitene at startfolk noen tar samme og større enn totalen om folk vi varvet og anser noen. Så for akkurat vi kommande, og til enda med vi kan ikke det, er ikke om
ta avvarska i ansevne om det akkurat demens eller ikke, det kanskje ikke det aller viktigaste. Det viktigaste at disse følelsene har avvarska ansevne. Så hvis vi tar nye støven til at 70% av timen så låter kan ikke ha mulighet til demens. Og en iverskippermeting av alle bofolkene gjør som mynd at 42% av alle timen som bygger og eldrebøylen har mulighet til demens. Og hvis vi så også 20% av plåster setter av til folk med demens. Så er det akkurat som ikke ordentlig henger sammen. Så ut fra jeg sier kan ikke det, her har vi noen tilmøle. Også omkring at hvis det er sånne folk som har avvarska ansevne, så må startfor som arbeider her få egen undervisning innen demens og demensrøkt. Og kanskje skal man huske om området på annen måte, eller øke tallet av plass som setter av til folk med demens. Startsagt normeringen må eist ångsvekna brøytast immun til parsten av folk med demens. Så det er røktene tung sjuka. Og heromframt kan det tøye på at flere burde vi sett utgrennan. Men det er ikke så lest til at jeg holder 40% burde vi kjent til utgrennan. Og så må for vet man hva det er at jeg har haft en blodpropp eller at det er andre ting, og da har det ikke hjulpet. Men man kan kanskje være bedre til at omvokse om man skal sende til utgrennan eller ei. Og kanskje skal man så eise huske om at øke, altså legge denne stolen til mennene til innholdsrykt virksomhet, så det er at de som er velfyre, fortsetter vi å være velfyre, og de som, at man røyner å senke til dementegången til timen som langt er i gang. Du har bare tid helt iverordnet i stingene. En rapport er gjort, her vil lunsje og hjemmesøgnet til Alzheimer-fellene, her man kan lese alle rapportene, mer i småloter. Her er det en her som man kan takke vi. Så enda vil jeg takke Sjukrakassa-grunnen for stolen, blodtakeren sjående, det er værende som jeg var, og eldrebølene at de var så gjør som at takke åkken inn, og sjående så for seg og Alzheimer-fellene annars. Takk for det. Nækker spørninger? Nei. Så pausen løte. Ut i heimen, ja. Kjør folk ikke hjemme? Yes. God sier det da. Det er faktisk jeg råkner vi, er ikke vis at du kan, altså at det var 70%, men her er det nekv vantande, nekv folk ute i heimen, her det eiste høyde kommet under dette 24, eller her man har mett at de høyde nyrsett ansett, det er helt sikkert. Og det er faktisk et av det som vi endte vi, at det er øyelig å avhørst, det er så med kanning til ødelen eldre, som bygger heim i U23, for jeg ser, for jeg gjør en ordentlig meting av hvordan tuttleggen er i førgen, og jeg snakker alt spørsmål. Ja. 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 Og det er stor trobladje. Ja.